men en ret linje. Det der ser ud som en absolut tradition. Du kan have en knap i oligo og antyde på ingen måde kontinuerligt forstænder i det. Ingenting lukter som luft og loppis. Gå sist. Stikker ganser, men jeg klør jo. Og det gjør ingenting for å vise fjøse hos min. Ta det med ro. Det går jo ingen gutta på katta land. Det har du ikke øya i mulighet. Mot det at det klør, man skal lide for intellektet. Ja, da var det bare oss to igjen da. Du spar meg, trenger ikke klærne dine. Drit fra tid. Hva får deg til å tro at du ser bra ut i joggebukset? Den er stygg, den er slapp, og den henger ned på knærne dine. Nei, her må det strammes inn. Skinny jeans. Du, apropos stramme inn, er en kompis da, som en gang kjøpte seg noen ordentlig stramme bukser. Tror du han dro bra damer da, eller? Bare ta ham på deg. Nei, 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 er du helt inkompetent? Du tar ikke den årlige joggebuksa. Gå og skift! Jeg tror kanskje jeg kommer til å bli forkjølet, fordi denne utringningen blottlegger de øre i grunnen av brystkassen min, og jeg er ikke vant til slik trikk. Et alminnelig problem, en hjemmestykka løsning. Man skal lide for individet. Hva skal jeg med sånn russisk lue i øynene? Det håret der. Jeg kan se på et dritbra. Det ser ut som du har dyppet det ned i en frityrgryte. Du, den skjorten her, ikke den ganske homo, eller? På katedralskolen deler vi på godan. Det er ingen som lærer at det er på godan her. Respekter kroppen din, kvinne! Ja, nå så ikke bra snasen ut! Du er sikkert et sterk. Ja. Så nå flytter du deg. Katta et her i sted. Katta et her i sted. Her får alle være i fred. Her får alle være i fred. Mormors stue er mitt hjem. Mormors stue er mitt hjem. Billig pils fra klokka fem. Grillig pils fra klokka fem.